Her har vi deltagere fra USA, fra Indien, vi havde også tilmeldinger fra Japan og fra Thailand, og det gør det til en virkelig international turnering. Det er første gang, vi har det i badmintonsambands historie. Det er ikke så mange badmintonspillere i Føroyum, så vi spiller det ofte mot den samme. Så det er veldig spennende og mennende å få nye motstøve. I've come to get experience and just to see what the levels are like in other places. Altså, jeg personlig, jeg spiller faktisk vi øyne fra en Ørlande, så det er også veldig spennende og at lære noe folk å kjenne. Og som jeg skiljer, så kunne det også få stipers ur kappingen bare være vi. Jeg er først for Føroyum at det er en sånn kapping. Rann jeg til å komme her og for stiene. Uanset om de så taber den allerførste kamp, så får de point på verdensranglisten. Og lige så snart de har point på verdensranglisten, så kommer de foran køen til dem, som ikke har point. Det vil sige, at de har meget nemmere ved at slippe til den næste turnering. Så det har stor betydning bare at være med. Yeah, I've won both of them today, and then I'm playing later on today at 3. And then I'm playing quarterfinals of mixed tomorrow. Og mest øyelig vel at Hetta er jo sterkere leikarar enn det føroyske. Ja, det er øyelig gøy, og det er øyelig spennende at også omstående her synes det er annerledes enn til en vanlig kapping, og stemningen er synes annerledes. And do you know anything about the Faroese players? Not really, no. It's a bit of a very new experience for me.